ekstra lite mjølk her da, men ja, det er slik det skal være. Ja. Jeg ligger på 40 tonn i kvote og en 9, 10, 11 kyr. Da kan kyrer! Må du komme nå da? Da har du nok så kvek her i stund. Ja, på demonstrato. Er tilfredse. Om bilen kommer, så bringer de brett inn på bilen. Grunne. Ja, stunden er på dem at i hvert fall. Da hausen kommer. Ja da. Spennende. Kan du se ut i der, så ser du det. Ja. Står ute i støggen der. Ja da.